Ungdommens Råd er en plattform for ungdomspolitisk samarbeid på nordisk basis. Det er en viktig rekrutterings- og skoleringsarena for ungdomspolitikere i Norden. Selv har jeg hatt stor glede av det. Jeg tror ikke jeg hadde vært nordisten jeg er i dag hvis jeg ikke hadde vært med i det nordiske ungdomspolitiske samarbeidet.